Hei, jeg heter Trygve Rydland og ordfører i Molde kommune. Er du politiker? Sitter du i et utvalg eller i kommunestyret? Nå skal jeg gi deg fem gode grunner til hvorfor planlegging er viktig for kommunen. Først og fremst, kommunen skal styre gjennom planlegging og følge en rød tråd. Stortinget har bestemt at kommunene skal styre både virksomheter og utvikling av kommunen gjennom planlegging. De som jobber i kommunen skal gi kommunestyret best mulig kunnskap og informasjon for å planlegge. For det andre, planlegging sikrer medvirkning og et fungerende lokaldemokrati. Vi står midt oppe i store samfunnsendringer, og det krever at vi setter oss ned sammen og jobber for å finne løsninger i lag. Vi kan ikke bare jobbe for vår sak eller vår bygd, vi må løfte blikkene og se sammenhengen. Gjennom planlegging sikrer vi at alle får plass rundt bordet, og at alle relevant informasjon kommer frem. Den tredje årsaken til at planlegging er viktig, er at den legger til rette for samhandling med resten av landet. Storting og regjering forutsetter at den kommunale planleggingen skjer innenfor rammene av nasjonale og regionale interesser, som fylkeskommunen eller statsforvalter. I arbeidet med kommuneplanen så kan alle aktører samles og bruke ressursene i lag på best mulig måte. For det fjerde, planleggingen sikrer rettstrygghet og gir innbyggerne og næringsliv informasjon og kunnskap om hva kommunen vil prioritere fremover. Plan- og bygningsloven gir rammene for planleggingen. Alle beslutninger kommunen tar skal skje i åpne demokratiske prosesser. Det skal være lett å se hva som er årsaken til de beslutningene som blir tatt, og når planene er vedtatt, så skal de følges. Planene som kommunen legger gjør at beslutninger kommunen tar følger en rød tråd og blir ikke tilfeldig sak til sakstyring. Sist, men ikke minst, planlegging sikrer effektiv styring og hindrer unødvendig ressursbruk. En god plan den bygger på god informasjon og kunnskap. Det er viktig for å vite hva han skal prioritere. Hva skal han ta tak i, og hva skal han gjøre noe med? Samtidig så er den prioriteringen viktig, for når du sier ja til noe, så sier du ofte nei til noe annet. Oppdaterte planer gjør det rett og slett enklere for kommunestyret å få til det de ønsker. Ikke minst så letter det saksbehandlingen enkeltsaker. Så følg den røde tråden.